Jeg møtte deg rett før matchen, Paul, og da sa du, jeg skårer to i dag. Du skuffa. Ja, det er jo bare å legge seg på det flatt. Men til mitt forsvar da, så holdt jeg mitt. Det var to til som var ivrig på å tenke seg på skåringslista. Det er en tre meter med Slovak som har prøvd hele kampen, og så endelig fikk jeg den inn. Og så har vi gode gamle Mikke som kommer på et dorsinnløp på bakre, så det holdt med igjen. Så da får jeg spare den til neste kamp. Altid et klassisk oppgjør mellom Vålerenga og Rosenborg. Er det ekstra del å vinne og slå Vålerenga i kampene? Ja, det er det, for vi vet at det betyr utrolig mye for fansen. Og samtidig så er det mildt sagt sjokkert da når de leder 2-0 etter den første halvtimen, for da var det jo et sjansehavari fra en annen verden foran målet deres, og så pang, pang, og så er det 2-0 til dem. Så vi viser rett og slett at vi har litt staker rett og slett som klarer å snu denne kampen til vår favor og hente opp 0-2 mot et godt, så godt lag som Vålerenga. Det er intet mindre enn sterkt. Du er i flyten om dagen, skår igjen. Ja, nei, jeg må bidra med det jeg kan, og det er bare å ta av seg hatten, for det forspilleren Mark gjør, det er rett og slett verdensklasse. Og da er det lett å være med som kommer inn her og kommer alene med keeperen, og da skal det være mål. Den store prestasjonen der er Mark Jensen som har. Grattis. Takk.